Jeg heter Ole Anton Liverud, opprinnelig fra Østfold. Driver gård her på Tjåland og har fire barn. Her har jeg ca. 30 mjølkekyr på det meste på vinteren og kvote på ca. 200 tonn og 130 vinterfôr av sau. Gården her kom vi og tok over i 2013 etter kona mi. I 2016 så døde dessverre hun av kreft, og jeg satt da igjen med fire barn og en gård. Og da ble det egentlig en nødvendighet med en fornying på fjøset for å helt klare hverdagen. Og derfor bygde vi nytt fjøs i 2017, som vi er i nå. Det med at jeg valgte robot er at når du skal bygge et nytt fjøs i dag, så har du vel egentlig ikke noe alternativ. Men det gir fleksibilitet i hverdagen, og jeg er helt sikker på at også kyra har veldig godt av det, å kunne mjølkes når de vil, og ete når de vil, og sove når de vil. Kyra bak meg nå, de er nå avgjeldet, og det vil si at de ikke skal mjølke mer denne sommeren. Her er det mye beiter, så her skal de ut i 3 måneder og kose seg på beite og klare til kalving til høsten. Det kjekkeste med å være bonde, det er fleksibiliteten i hverdagen, at man får være mye ute, mye fysisk, og ikke minst også få lov å produsere mat. Det er en veldig givende ting. Jeg er kubonde fordi jeg synes det er veldig viktig med alle innovasjonene som ku driver med, og er veldig opptatt av også at Tine egentlig har en norsk konkurrent i markedet i Norge.